Ryan Lee Nelson hadde karantene mot Nybergsund. Tilbake nå midtbane. Litt mer da. Vært, har ikke fått til noe i starten av kampen. Vinner Ryan Lee Nelson tilbake i ballen her. Det er Rocky Lekai som finner rom. Slår foran mål til Ole Thomas Skoglund. Skal det bli 2-0 da? Det blir det. Strålende spill av FK Gjøvik. 2-0 etter 10 minutter. Ja, til den fantastiske starten på kampen. Ryan Nielsen prøver seg på et skudd. Og det skuddet må keeper Lene. Den blir lest. Nå kan FK Gjøvik kontra. Det er FK Gjøvik gode på. Hurtig ute på kanten der, Stian. Vinner FK Gjøviklin tilbake i ballen igjen. Ikke aggressiv nå som nå var i starten av den første omgangen FK Gjøviklin. Dag Alexander Olsen, den tidligere Tottenham og Valencia-proffen på midtbanen, har en ny rolle nå, Dag Alexander Olsen. Rydder unna. Ryan Lee Nielsen. Det skal være frispark der. Er du på grensen til et gult kort? Ja, nydelig av Ryan Lee Nielsen. Helspark.